Telemark Senterparti har fått 150 nye medlemmer i 2019, og det er et stort engasjement. Beste eksempel er Kragerø. Ved sist kommunevalg fikk de så vidt en liste på 7 personer. Nå er lista på det maksimale, nemlig 41 personer, og det var enda flere som ville stå på lista. Vi er klare til å gjøre den jobben som skal til for å sørge for at vi gjør et brakvalg og får mulighet til å sette Senterpartipolitikk ut i livet. I tillegg så vil et godt lokalvalg være et kraftig signal til dagens regjering om at mye av det som skjer langt fra er greit, og ikke minst det vil gi oss en sterk organisasjon inn mot stortingsvalget i 2021. På 4 år har regjeringen gjort mye ugagn. På 8 år vil det være mange ting som ikke er reversibelt. På 12 år kan en endre mange ting i samfunnet for godt. Derfor er valget i 2021 så utrolig viktig. Valget i 2021 handler om hva for retning vårt samfunn skal ta. Mer folkestyre og mindre byråkrati. Små forskjeller mellom folk, tjenester der folk bor, arbeidsplasser over hele landet, nasjonal råderett over naturressursene og et anstendig arbeidsliv. Lista kan gjøres uendelig lang. Det har vært en utvikling i samfunnet der makt er flyttet fra folkevalgte til departement, direktorat og foretak. Resultatet er direktørvelde og en massiv øke av administrative stillinger. Samstundes, som politi og sykehus, har et akutt behov for etterforskere, politipatruljer, leger og sykepleiere. Saken er at vi drukner i statsbyråkrati. Det er feil bruk av ressurser, det er ineffektivt og det er kvelende for samfunnet. Dette er en av de viktigste sakene for Senterpartiet fremover. Systemet fører til avgjørelser viktige for folk hver teke av direktører og foretaksstyrer. Eksempel. Hva for tilbud skal sykehuset ha, og hvor skal det ligge? Hvem skal kjøre våre tog? Organisering av domstolene, og ikke minst politiet til stede i hele landet. Politikerne gjemmer seg bak de samme direktørene og styrer. Ansvar vært pulverisert. Men kjære Senterpartivenner, vi vet bedre. Politikerne kan selvsagt gripe inn. Det handler om vilje. Saken er at det er en villa politikk av dagens regjering. Så har dagens regjering innført et generelt effektiviseringskrav til departement, direktorat, foretak, kommuner og så videre. Problemet er at det er etatene selve som skal gjøre dette uten føringer. Det som skjer er at det skjer ikke reduksjon på toppen i departement og direktorat, det skjer i førstelinjetjenester. Dette merker jeg nesten daglig og er i mange tilfeller årsaker til innsparings- og nedleggingsforslag av tjenester nær folk. Å sette leiinga i statsbyråkratiet til dette er som å sette bukken til å passe havresekken. Så over til klima og miljø. Mykje av regjeringen sin politikk er billig symbolpolitikk. Det er et paradoks at dagens regjering ikke tek et av de største klimaproblemene mer alvorlig, nemlig nedbygging og kvaliteten på vår dyrebare matjord. Det å produsere bærekraftig mat tilpasset det matjorda og beiteområdet tåler må være helt sentralt på denne kloden vår, og at bærekraftig bruk av skogen er helt sentralt i klimaspørsmålet, ikke mer vern. Svaret fra regjeringen er mer vern, mer rovdyr og mindre produksjon av kjøtt i Norge. Alle svarer er feil i forhold til klimautfordringer verden står overfor. Det beste eksempelet er sauenæringen, en næring som nytter store utmarksbeite som vanskelig kan brukes til annen matproduksjon. Utmarksbeite som vil gro at hvis det ikke har vært nyttet. Og helt til slutt, det er jo et paradoks da, at de områder av landet som vi mister flest arter i, det er attegrodde beite og kulturlandskap. Takk.